Jakob Andersen, du er forhandlingsleder for Høyre i denne kabalen som nå forsøkes å lages. Ja. Kan du få si hvor langt dere er kommet nå i kveld? Ja, altså, vi er kommet såpass langt at vi må ta med en del poster tilbake til våre respektive partifeller. Mm-hmm. Og de som er da i den nye kommunestyregruppen av dette. Så vil vi si de tingene som vi har kommet fram til i kveld. Og se om vi kan få aksept for det som de forskjellige har ønsket om, for å si det sånn. Altså, vi har lagt en god plattform. Mm-hmm. Og så skal vi møtes i morgen klokka 7 da, alle sammen, som har vært forhandlet i kveld. Og det er jo Fremskrittspartiet, det er KrF og Senterpartiet. Mm. Mm. Så vi håper at hvis alt går greit, så har vi et borgerlig alternativ klart i morgen. Og det får vi se på. Mm. Og dette er selvfølgelig snakk om posisjoner. Det er jo naturlig at posisjonene er nevnt i sånne saker som dette. Mm. Mm. Politikken, som jeg sa i stad, med et borgerlig alternativ, den tror jeg den er vi enige om, som jeg kan si. Ja. Takk skal du ha. Hyggelig. Torfinn Kleiseth, du er en ettertraktet mann om dagen. Ja, det har vært en hektisk dag i dag, det må jeg innrømme. Mm. Jeg har vært på jobb, men det har vært mange telefoner og meldinger, og både hyggelige og ikke så fullt så hyggelige. Men dere har nå valgt å ta en pause frem til i morgen klokka 7 med disse forhandlingene. Ja, og jeg føler at vi har en god og positiv dialog med Høyre og FRP. Og det er klart, der er stilt noen krav, og noen må gå i tenkeboksen, og det er da lurt å sove i natt på dette, og så møtes vi igjen i morgen klokka 7 i morgen kveld. Mm. Samtaler med, eller forhandlinger med Arbeiderpartiet? Altså, vi har sagt til Arbeiderpartiet at vi gjerne samtaler med dem, men vi har sagt at vi forhandler ferdig med Høyre og FRP først, og så eventuelt, hvis det ikke fører frem, så har vi sagt at vi skal prate med Arbeiderpartiet, så det står vi ved. Så nå er det slutt for i kveld? Nå går vi hjem og tar kvelden. Takk skal du ha.